I en travel hverdag det ikke alltid like lett å rekke alt man skal. Coffee Zero superlett å få I seg. Og at effekten av å bytte ut morgenkaffen skulle være så stor, hadde jeg aldri trodd. Coffee Zero forbrenner fett og karbohydrater, og har gitt meg fantastiske resultater. Hei, jenter! Så det en knallgod kaffe. Over en halv million har brukt Coffee Zero daglig.